begynte å pipe i mens vi satt og koste oss, Lukas. Ja. Så begynte det å pipe i tanga. Opp. Oi. Her er det utra, altså. Skal jeg bare sveive inn? Du løfter stanga forsiktig opp. Snur du den med snella opp. Ta snella opp. Opp. Har den opp på den? Ja. Gjør du sånn? Ja. Nå ser du fisken går. Skal jeg ta tilslaget på deg? Nei. Lappen? Ja. Ikke hele fisken da. Stakken av går det. Den der kunne vært stor. Drit og dra, ass. Takk skal du ha. Takk skal du ha. Hvor mange fisker har du fått? Seks, tror jeg. Seks? Jeg tror jeg har fått seks. Fått en, ja. Nå kommer det fisk. Den stiger opp på mormyrskaen din. Der. Ja, jeg ser det. Smelter det sammen. Sett et ordentlig tilslag. Der da. Der. Lille der. Oi, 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 oi. Det er ikke rart det er vanskelig å få kroka dem, vet du. Men, når det er så vanskelig forhold som nå, så er jo den der ekkolodden der, den deeperen, den er genial. Fordi du klarer også å se hvordan... Du skal få trigget fisken til å ta. Skal jeg slippe den igjen? Slipp den igjen, så ser du den lurer. Den håper litt større enn, kanskje? Det er så enkelt og genialt. 3,5 meter, der ser du mormyrskan til Lukas kommer nedover, den hvite prikken til høyre der. Og den dropper ned. Der. Nå er den nesten på bånd. Løfter du den opp igjen, Lukas. Sånn. Kom litt lenger ned. Sånn, ja. Der er den fin, vet du.